Hei, det lysglemt. Partileder Alliansen. Vår venn Kurt Pedersen i Bergen. Fantastisk spennende fyr. Gjør fantastisk politisk arbeide. Acer-saken og alt det. Jeg har vært i dialog med Kurt flere år. Jobbet for å få han på liste for Alliansen. Det har vært frem og tilbake. Han har vært til tider positiv, det har vært negativ, det har vært frem og tilbake. Så vi satt han opp på førsteplassen på Alliansen til Hordaland nå. Men Kurt vil ikke ha den plassen, og han sier nei til den plassen. Og da er ikke han Alliansen-kandidat, selvfølgelig. Vi satset på tilgivelse i stedet for tillatelse. Vi regnet med og tror vel fremdeles at dette demokratene-prosjektet vil havarere i et spektakkel av en annen verden, og det er jo allerede i full gang, sånn at det eneste stedet Kurt Pedersen kan være er i Alliansen, for han er en så sterk og uavhengig stemme. Men vi var litt for frempå der kanskje, og satt han opp som førstekandidaten, og den plassen sier han nå til meg at han ikke vil ha. Da må vi respektere det, og da er ikke Kurt Pedersen kandidat for Alliansen i Hordaland lenger. Norge først.